Takk, president. Saken gjelder representantforslag fra Rødt om å reversere økningen av botidskravet for permanent opphold fra 5 til 3 år og sikre at kvinner som har kommet til Norge på familiegjenforening og som anmelder eller varsler om partnervold skal sikres opphold på selvstendig grunnlag. I tillegg så fremmes det en rekke andre forslag i innstillingen i forlengelse av det som jeg legger til grunn at de enkelte parti vil redegjøre for selv, og som det også fremkommer av innstillingen så er tilrådningen fra flertallet i komiteen at forslagene ikke vedtas. President, for Høyre er det viktig at personer som lever i voldelige forhold ikke skal se seg nødt til å bli værende i forhold av hensyn til sin egen oppholdsstatus. Det tar allerede regelverket i dag hensyn til. Personer som er i Norge kan få opphold på selvstendig grunnlag etter den såkalte mishandlingsbestemmelsen i utlendingsloven. Der er også utgangspunktet at mishandlingen bare må sannsynliggjøres, og at søkerens forklaring i utgangspunktet skal legges til grunn, med mindre det klare holdepunkter for å tro at den forklaringen ikke er riktig. Det viser at terskelen er i og for seg relativt sett lav. Det er viktig at utlendingsmyndighetene kan gjøre individuelle vurderinger i de her sakene, og Høyre mener det vil være veldig sårbart for misbruk om det er tilstrekkelig at man skal bare varsle om misbruk, sånn som Rødt sitt forslag legger opp det. I svaret fra statsråden til komiteen ser vi også at det er en relativt høy innvilgelsesprosent i de sakene. Det er likevel viktig for oss at regjeringen løpende følger med på om reglene praktiseres etter hensikten. Det er også viktig å undersøke at det kan være flere som lever i voldelige forhold som ikke vet hvilke rettigheter de har i landet vårt, for eksempel på grunn av språkbarriere eller ringende. Så det er viktig at regjeringen sikrer et godt tilbud for å kunne nå ut med god kunnskap til dem som kan være rammet der, og ikke minst forebygge vold i nære relasjoner. Høyre har det siste året fremmet og fått gjennomslag for flere viktige tiltak mot vold i nære relasjoner, og dem forventer vi at raskt følges opp, for eksempel økt bruk av omvendt voldsalarm, økt forebygging og bedre samordning mellom tjenester. Så avslutningsvis, president, vil jeg bare kommentere forslaget knyttet til botidskrav for permanent opphold. Høyre støtter ingen av forslagene som er fremmet om det i innstillingen. Vi mener at det var helt riktig å utvide til 5 år, men sånn som det blir gjort også under vår regjeringsperiode. Og det er også riktig, som statsråden skriver i sitt svarbrev, at det vil være veldig uoversiktlig hvis man skal reversere regler hver gang det parlamentariske grunnlaget endrer seg. Og det gjør også at vi heller ikke stemmer for forslaget fra FRP.